Høsten 75 var fantastisk. Da traff jeg min kone her på Bergen katedralskole, og sammen lærte vi matematisk logikk. Helt ærlig så var det Anne Kari som lærte meg matematisk logikk. Det undrer meg er at vi lærte oss ikke at denne matematiske logikken var grunnlaget for datamaskiner og den bolske algebraen. Hvorfor de ikke gjorde det, er for meg en gåte. Nå skal vi se litt på bolsk algebra. Det var George Boole som startet det hele med sin matematiske analyse av logikk i 1847. Her er måten han skrev det på. Vår end representerer han med x ganger y, og not med 1 minus x, og eksklusiv år med x pluss y minus 2x ganger y, og i tillegg så har en altså x i annen er lik x. Og ideen til George Boole var med denne matematiske logikken å etterape måten hjernen jobbet på, og altså ha en måte å beskrive hjernen ved hjelp av matematisk logikk. Litt senere så kom han ut med denne her boken The Laws of Thought, og han også prøvde å bevise blant annet Guds eksistens ved hjelp av matematisk logikk. Det prosjektet ble litt mindre vellykket. Så gikk det nesten 100 år før en ungdom i alderen av 21 år, Claude Shannon, tok opp igjen bolsk algebra og brukte det sammen med elektronikk. Og han gjorde det i sin masteroppgave som heter A Symbolic Analysis of Relay and Switching Circuits, som han ga ut i 1936, og her forteller han oss at det han holder på med helt analogt med det som George Boole gjorde for 100 år tidligere. Men det han gjør, det er at han gir disse algebra-variable, de skrev verdier 0 og 1. Også til alt overmål så velger jo han motsatt av det vi gjør i dag. Han valgte altså vår 0 som 1, og vår 1 som 0, og vår multiplikasjon som pluss, og vår pluss som multiplikasjon. Men bortsett fra det, så er Claude Shannons masteroppgave lett lesning for en som ønsker å finne ut mer om historien bak bolsk algebra og hvordan vi bruker den i dag. Vi skal starte med å se på de logiske tegnene for funksjonene ikke, og eller. Tegn i digitalteknikk, ikke, så setter vi en strek over variabel, og så setter vi en prikk eller ingen prikk mellom to variabler, eller så setter vi altså pluss mellom to variabler. Dette kan også tegnes som porter. Her er ikke funksjonen. Den tegnes på denne måten, en trekant her, og så en ring her som betyr å invertere. Og her har vi altså A inn, og så får vi F ut, som er funksjonen av A. Vi har også et symbol for og-funksjonen, det er tegnet på denne måten. Der er det altså A ganger B som skjer inni her, og så får vi funksjonen F ut. Og så er det eller-funksjonen som har en liten sånn bue her på inngangssiden. A eller B, så får vi F ut. Så, sannhetstabell lager vi for disse logiske uttrykkene. Sannhetstabell, det er en form for funksjon som har inngangsvariabler på denne siden, og så funksjonen her på denne siden. Og vi ser at når vi inverterer A, når den er 0, så får vi ut 1, og når vi har 1 inn, så får vi 0 ut. Og sannhetstabellen for og, da er hvis begge to er 0, så får vi 0 ut. Hvis en av de er 1, så får vi 0 ut. Først når begge to er lik 1, så får vi 1 ut på funksjonen. Sannhetstabellen for eller, da har vi A og B. Når de er 0 og 0, så får vi 0 ut. Og har vi 0 pluss 1, eller 1 pluss 0, så får vi 1 ut. Og når begge to er 1, så får vi også 1 ut.
Så har vi en rad med boolsk algebra-lover. Vi ser her fra B1 til B10, og de lovene som ikke gjelder i ordinær algebra, de har jeg merket med blått. Her ser vi at A pluss A gir lik A. Det betyr at hvis A for eksempel er 0, så står det at 0 pluss 0 er lik 0, og det stemmer jo. Og hvis A er lik 1 pluss 1, så er det fremdeles 1. Og her for og, hvis A er lik 0, så er 0 ganger 0, det er jo lik 0. Og hvis A er lik 1, så er jo 1 ganger 1 lik 1. Så den er grei. Så har vi denne her B4 da, hvis vi har A pluss A ganger B, det er lik A. Hvis A er lik 1, så får vi jo 1 herifra, selv om B er enten 0 eller 1, så da får vi A. Og hvis A er lik 0, så vil vi også få 0, samme hva denne B-en er. Så det fungerer greit. Og når vi ser på og-funksjonen her, så har vi, hvis A er lik 0, så får vi 0 ut her. Hvis A er lik 1, så er det samme hva denne B-en er. Da får vi ut 1. Det er at distribusjonsloven for eller-funksjonen er jo ikke akkurat sånn som vi er vant til. Å se hvordan denne fungerer kan være litt vanskelig, så vi skal heller lage oss en sannhetstabell for den etterpå. Og da kan vi heller vie vår oppmerksomhet til denne under. A pluss 1 er lik 1. Ja, samme om A er lik 0 eller 1, så får vi 1 ut her. Og så skal vi også ta oss og vie vår oppmerksomhet litt nærmere på det som kalles for De Morgan sin eller og-lov, for den er kanskje ikke så lett å se sånn direkte. Og da var det denne distribusjons-elleren, som er altså B5. Da lager vi en sannhetstabell for A pluss B ganger C, og sjekker om det er lik A pluss B ganger med A pluss C. Her har vi satt opp A, B og C, inngangsvariabler. Her er B ganger C, det slår til når B og C begge to er like 1, så det er der, og så er det der. Og så er det A pluss BC. Det slår til når enten A er lik 1, eller B ganger C er lik 1. A er jo lik 1 for de 4 nederste. Og så i tillegg så har vi jo at denne her B ganger C var lik 1 her, så da ender vi opp med dette uttrykket her. Og så da har vi regnet ut venstre siden her, og nå skal vi ta og regne ut høyre siden. A pluss B, det gir 1 når enten A eller B er lik 1, eller begge to er lik 1. Så det er bare de to første her som blir lik 0, og så blir resten lik 1. Og så er det A pluss C. Da skal altså enten A eller C eller begge to være lik 1. Her var C lik 1, her var C lik 1, og her er A lik 1. Så skal vi multiplisere A pluss B ganger A pluss C, og da ender vi opp med at her var det 0 og 0, så der blir det 0, her var 0 og 1, så der blir det 0, og 1 og 0, så blir det 0, og resten blir enere. Og da ser vi at A pluss BC er lik A pluss B ganger A pluss C, så var det vi skulle vise. Så er det De Morgan sine to lover. Vi kan se på og-loven først. A pluss B invertert skal være lik A invertert ganger B invertert. Her er A og B variabler. 0, 0, 0, 1, 1, 0 og 1, 1. A pluss B, det gir jo 1 når enten A eller B er lik 1, eller begge to er lik 1, så da får vi 0, 1, 1, 1. Det inverterte av det blir jo 1, 0, 0, 0. Så det inverterte av A, det blir jo 1, 1, 0, 0. Og det inverterte av B blir jo da 1, 0, 1, 0. Og multipliserer vi det sammen, så får vi her 1 ganger 1 er lik 1, og resten blir nullere. Og da ser vi at De Morgan sin og-lov stemmer, for dette her er jo lik dette her. Så er det eller-loven. Da skal vi altså A ganger B invertert skal være lik A invertert pluss B invertert.
Her setter vi igjen opp A og B som inngangsvariabler. A ganger B, det gir resultat i nederste linjen hvor både A og B er lik 1. Inverterer vi det, så får vi 1, 1, 1 og 0. Så kan vi da invertere A, der hvor A er lik 0 her oppe, så får vi 1. Og her hvor A er lik 1, så får vi 0. Og det samme blir jo gjeldende for B invertert. Der hvor B er lik 0, så får vi 1 invertert. På disse to stedene, så kan vi legge dette sammen. Og da ser vi at her har vi 2 enere, så der får vi 1. Der har vi en ener på den inverterte A-en, så der får vi 1. Her har vi en ener på den inverterte B-en, så der får vi 1. Og da ser vi at A ganger B invertert er lik A invertert pluss B invertert. Så det var De Morgan sine lover. Så har vi også noen kretser som heter NAND og NOR. Da ser vi at vi har puttet på et lite sånn inverteringssymbol på enden av de her, sånn at det som kommer inn her blir invertert før det går ut. Og da har vi altså invertert av A og B. Så da A og B slår jo til bare når 1 er lik 0, 1. Og da skulle det vært 1 her, men når vi inverterer så blir det jo 0. Og på samme måten, alle steder hvor AND gir lik 0, så får vi 1. Så da får vi denne funksjonen her, A og B invertert, 1, 1, 1 og 0. Og så for NOR så får vi resultat der hvor eller-funksjonen gir 0, og det var jo her. Og da blir det 1, og så blir det 0, 0, 0 her. Så det er NAND og NOR. Det fine med NAND og NOR er at de kan realiseres relativt enkelt i elektroniske kretser, og de kan dekke de 3 basisfunksjonene ikke og eller på denne måten her. Du kan ta for eksempel en invertert av A, den kan settes sammen av 2 A-er og så invertering. Og i dette tilfellet her så har du A ganger B. Da kan du først invertere A ganger B, og så kan du invertere det igjen, så får du den. Og hvis du har A pluss B, så kan du ta invertert A, invertert B, og så invertere det. Så det er og-funksjonen, og så her kan du bruke det. Da er det altså NAND du bruker, og her er det NOR du bruker. Det er et par til funksjoner vi skal se på. Den såkalte eksklusive OR-funksjonen og den eksklusive NOR-funksjonen. Sannhetstabellen for den eksklusive OR-en er at når du har A og B som inngangsvariabler, så får du bare noe ut når enten den ene er lik 1, eller den andre er lik 1, og ikke når begge to er lik 1. Så det er altså ikke A og B pluss A og ikke B, og da får du altså ut noe her når du har enten her eller der. Symbolet for den X-åren, det er et eller med en sånn ekstra strek på her. Det vanlige er å skrive det som A kryssprodukt med B, eller ikke kryssprodukt, men en sånn kryss på B, og da er det altså A invertert B pluss A B invertert. Og X-NOR er da den inverterte, og da får vi en strek på toppen, og så får vi en sånn ring etterpå på symbolet. Så skal vi drive med logisk forenkling. Vi skal lage en port med 3 innganger i dette tilfellet her, og 1 utgang. Vi ønsker å bruke færrest mulig logiske funksjoner, og jo færre grunnfunksjoner du har, så forenkler det konstruksjonen, det bruker mindre strøm, og det reagerer raskere. Og her er altså da sannhetstabellen for det vi skal realisere. Når vi har denne her, at alle A, B og C er lik 0, så skal vi få 1 ut. Når C er lik 1, og de 2 andre er lik 0, så skal vi få 1 ut. Og når B er lik 1, og de andre er lik 0, da skal vi få 0 ut. Og hvis vi går ned her, så ser vi at når alle er lik 1, så skal vi få 1 ut. Og det vi gjør, det er at vi bruker en prosedyre som heter standard sum of products. Da skriver vi opp alle de som får 1 ut her på F-siden,
som et eller-statement. Så da altså F, det ikke A, ikke B, ikke C, det gir jo en ener. Eller så har du jo at ikke A, ikke B og C, det gir en ener. Og så det siste som gir en ener, det når du har alle en, og det lik en. Og dette standard sum of products, den vil gi denne tabellen her. Og hvis vi går inn på en av disse som nullere her, så ser vi at 0, 1, 1, da blir det ingenting fra den, og det blir ingenting fra den på grunn av A-en der, og så blir det heller ingenting herifra på grunn av at A lik 0. Så denne her representerer denne sannhetstabellen. Så kan vi jo forenkle litt grann. Og det vi kan gjøre da, det at vi ser at vi har den distributive loven. Vi ser at vi har ikke C og C, og det kan vi ta utenfor. Sant? Og da ser vi at hvis C lik 0, så blir denne lik 1. Og hvis C lik 1, så blir denne lik 1. Så enten den 1, eller så den 1, sant? Og de skal vi ta et eller av. Så da kan vi skrive det der som en ener. Og da får vi ikke A, ikke B pluss ABC. Og da får vi dette uttrykket her. Og så jo det spørsmål, dette det enkleste uttrykket? Og her ser vi at når C enten var 0 eller 1, så spilte det ingen rolle for det vi fikk 1. Og det ble jo det vi fant ut her. Ja, det det enkleste uttrykket? Da kan vi jo bruke multisim for å sjekke. Åpner multisim, tar ut den logiske konverteren, hiver den opp, putter inn sannhetstabellen vår, vi har A, B og C som vi har valgt, og så setter vi 1 her og 1 her, masse nuller og så 1 her. Så trykker vi på forenkling. Og hva får vi da? Jo, akkurat det vi selv har det klart. Ikke A, ikke B pluss A ganger B ganger C. Så vi på rett vei. Og det fine med denne logiske konverteren at du kan trykke på en annen knapp, og så får du et forslag til en optimal krets. Og i dette tilfellet så ser den sånn ut. Jeg putter på noen lyspærer, sånn at jeg kan få sjekke den, og så kan jeg sette på noen sånne her variable digitale konstanter. Og i dette tilfellet så har jeg satt C lik 1, og da lyser det her. Og det skulle det jo også gjøre ifølge sannhetstabellen. Så tar jeg og setter på, lyser det på B og C, da skal det ikke komme noe ut her. Og jeg har jo testet alle mulighetene selvfølgelig, og denne her virker. Så det var det jeg hadde tenkt å si om boolsk algebra. Jeg håper du har hatt nytte av denne lille leksjonen.